Ja, det jo bare å ønske hjertelig velkommen til en ny klimafrokost som sendes her fra Bergen I dag. Og temaet det jo om det internasjonale energibyråets veikart for hvordan energisektoren kan oppnå netto nullutslipp I 2050. Og vi som arrangerer I dag, det Norsk Klimastiftelse, og det Norges grønne tankesmie, som jobber under redaktørplakaten. Og grunnen til at vi kan ha alle de frokostene her, det fordi Kavlefondet har støttet oss I 6-7 år, sånn at vi kan invitere til dette og jobbe med temaene grundig. Så takk for det. Og formålet med dagens klimafrokost, det jo å lære mer om hovedbudskapet I dette IEAs veikart for netto null I 2050, som ble lagt fram på tirsdag denne uka her. Og så skal vi også diskutere hva innholdet I den kan ha og bety for Norge. Så spør vi da, hvordan ser IEA for seg at bruken av fossil energi må trappes ned om 10, 20 og 30 år? Og hvor mye fornybar energi trenger man for å kompensere for at oljen og gassen får mindre betydning? Og I hvilken grad legger da IEAs veikart opp til negative utslipp? Det en av grunnene til at vi har invitert forsker Glenn Peters. Og I den politiske samtalen så spør vi også hvordan kan Norge som energinasjon hjelpe til for å gjennomføre innholdet I veikartet? Og hvilke næringsmuligheter byr det på for Norge som energinasjon? Så dere som ser på, dere kan stille spørsmål I chatten, så prøver vi å ta inn noen av de underveis. Og det kan også være sånn at noen av innlederne har lyst til å svare I chatten hvis ikke vi rekker å ta opp spørsmålene her. Og første innleder I dag, det Anders Bjartnes. Han jo da redaktør for energi og klima og for alle utgivelsene som vi har I Klimastiftelsen. Og han har brukt dagene siden tirsdag på å rett og slett gå igjennom denne rapporten som sånn 250 drøyt sider. Og du skal oversette den til norske forhold, og så skal du fortelle hva som hovedbudskapet der. Så vær så god, Anders. Tusen takk, Anne. Dette her jo et veldig viktig arbeid som IEA nå har gjort. Det en tydeligere oppskrift på hvordan vi kan nå målet om å begrense klimaendringene til 1,5 grad enn noe annet dokument som hittil gitt ut. Det første gang vi får en grundig analyse som sier helt konkret hva som trengs av tiltak nå og fremover for å omstille energisektoren i tråd med Paris-målene. Tidligere analyser har fortalt hvor hvor vi bør være I 2050, men ikke hva det krever av tiltak på kort sikt så tydelig som IEA har gjort. IEA en viktig institusjon. Jeg forsøker her å bla videre I slidene mine her, men jeg får ikke det til akkurat nå, så jeg må bare fortsette å snakke uten det. Det vi har sett at de ikke opererer løsrevet fra den politiske konteksten som de viktigste medlemslandene definerer. Det ofte vært stilt spørsmålstegn ved IEA sitt forhold til fornybar energi, at de har vært for mye på fossilindustriens premisser, at de har undervurdert sol og vind og så videre. Og det er riktig, det er ingen tvil om at det har de gjort. Men nå så ser vi nå at de da har etter hvert tatt klima mye mer på alvor og blitt mye mer mer opptatt av også den siden av denne saken. Det som vi også kan slå fast ganske klart tror jeg, det at dette budskapet her, det ville ikke ha kommet uten at det var I tråd med signaler og hint fra EU og USA. Altså uten at de har lagt seg opp I detaljer selvsagt, så passer det både den amerikanske og den europeiske agendaen at det nå kommer en sånn rapport. Den inngår I det politiske og diplomatiske løpet som nå pågår foran Glasgow-møtet til høsten. Det møter, samtaler, rapporter og konferanser hele tiden. John Kerry, han var så vidt innom paven nå før helgen, før han var innom I Berlin og møtte Timmermans og tyske ledere, og så dro han videre til London. Og begge disse to var ute og twittret på Twitter tidlig tirsdag morgen med støtte til denne IA-rapporten. Så det er en fortelling om grønn vekst, om investeringer og nye jobber som passer godt både til den amerikanske Biden-agendaen og til
og til den europeiske grønne giv-agendaen. Men den viser også at det behov for en omstilling I et omfang og en skala som en kan bli slått I bakkene, og det skal vi nå gå igjennom. Dette her den viktigste grafen I rapporten. Den oppsummerer hele fortellingen om hva som må gjøres I ulike sektorer fremover for å ta utslippene netto null I 2050. Det handler om å slutte med en ny kullkraft, det handler om å ta ned salget av fossilbiler og så videre, og det handler ikke minst om å bygge ut ekstreme mengder fornybar energi. Når vi skal liksom strukturere dette her, så har jeg gjort det nå I en, sånn, I en rekkefølge der vi først sier, vi går gjennom liksom avkarboniseringens forskjellige kapitler. Da. Det første kapitlet, det at vi må bygge ut store volum fornybar energi, først og fremst sol- og vindkraft. Det gigantiske mengder fornybar strøm som nøkkelen til omstillingen. Så det neste steget det at vi må ta I bruk denne fornybare elektrisiteten I produksjon av energitjenester som vi I dag bruker fossil energi for å levere. Det tredje punktet, som kjempeviktig, at vi må slutte å sløse. Vi må bruke den fornybare energien og all annen energi mest mulig effektivt. Og så trenger vi da hydrogen, karbonfangst og bioenergi for å løse de utslippene, ta vekk utslippene I de sektorene der vi ikke kan ordne opp ved effektivisering eller bruk av el. Og alt dette her, det får den konsekvensen at det trengs mye mindre kull og gass enn før, og olje, og at vi da kommer ned til netto null I 2050. Det på en måte fortellingens innhold. Så det altså innenfor rekkevidde å nå netto null. Det viser denne her rapporten. Den viktigste forutsetningen for den at den sier at oppvarmingen skal begrenses til 1,5 grad med 50% sannsynlighet. Samfunnet, verdensøkonomien, må bli mye, mye mer klima- og ressurseffektivt enn vi ser, og vi skal gjennomføre denne forandringen på 30 år. Det litt av en jobb. Den første delen av dette handler om å bygge ut fornybar energi, og det som jeg har nevnt, altså en helt nødvendig nøkkel. Og hvis den ser på tallene, så sier de at energiforbruket, altså strømforbruket I verden, skal økes til over 70 000 terawattimer I 2050 mot I underkant av 30 000 og 27 000 TWh. Og 2/3 av det nye vil komme fra sol og vind. Og dere ser på den grafen her, hvordan sol og vind går rett I tall. Det kjent som en sånn indisk covid-kurve. Hvor bratt den sol- og vindutbyggingen må vokse for at dette her skal kunne realiseres. Og det meste av det vil skje i såkalte emerging markets og developing economies, altså utenfor for OECD. Hvis vi ser på ett enkelt tall, så det sånn at eller to tall da, for vind og solenergi fram mot 2030, så må altså nivåene fra det som var rekordåret I 2020 fire ganges. Det betyr at det må bygges ut i vindkraft, hvis vi ser på vindkraft, så må det bygges ut altså, 390 versjoner av Fosen-kraftverket globalt i 2030. Altså Fosen-kraftverk, som et av de største vindkraftanleggene I Europa, mer enn det hver dag. Teknisk og økonomisk så det mulig å få dette her til. Der sol og vind blir billigere og billigere, det teknologiene kjenner vi, det mange selskaper som jobber med å få det til og så videre, forretningsmodellene modne. Men så det noen sånne mulige showstoppere som handler om tilgang på mineraler, på kobber, på forskjellige råstoffer som trengs I produksjonen av dette her. Og så har vi selvfølgelig arealkonflikter, mulige arealkonflikter, som kan dukke opp. Og så må elektrisitetssystemene tilpasse en virkelighet der veldig mye av strømmen produseres av sol- og vindkraft, som ikke har marginalkostnad. Og det har store implikasjoner både teknologisk og økonomisk for forretningsmodellen til kraftselskapene, men det håndterbart. Batterier kan forskyve forbruket fra til kveld og natt og så videre. Hvis vi ser dette her I investeringsvolymer, så snakker vi altså om investeringer I sånn 4-5 tusen milliarder dollar-klassen. Det mye, mye mer enn nå. Og så var det litt artig, synes jeg, på radioen I dag tidlig, da hørte vi altså at cirka 1 milliard da, av de 4 tusen,
Det var nå hade Elkem nå planer om att bygga på Herøya, alltså en fabrik på Herøya som USA gör att han klubbformann I Herøya arbeidsforening säger att det blir mangel på arbetskraft I industrin I Grenland. Och det är då ett exempel på att ett sällskap som tar en av dessa här möjligheterna som ligger I detta skifte och investerar. Och tar den energin I den strömmen I bruk och ska vi komma tillbaka till mer om ett ögonblick, men bara tidspunkter är att jag säger att kraftförsörjningen må vara utan utsläpp I OECD runt 2035 och ellers I världen runt 2040. Vi ser att Norge ligger gott an, men I många land så är det alltså en kämpeutfordring att ta ner utsläpp så fort. För att komma dit så må det också vara helt slut på nu att det byggs nya kullkraftverk från med detta år här står det. Så får vi I debatten några gånger intrycket att det är nog att vi kan rädda klimatet med att skru tempo I världsekonomin någon hack ner och att vi kan ordna på den måten och det är ju inte riktigt alltså vi är nött att ha den omställningen till förnybar energi. Uansett størrelsen på verdensøkonomien og hvordan vi ellers ordner andre ting. Men vi må altså da også sørge for at vi bruker den mye mer effektivt. Så neste punkt da, vi må ta i bruk energien til fornuftige ting I alle sektorer der det I dag brukes fossil energi. Alt må gå på strøm. Det handler om transport. Det handler om oppvarming av annen energibruk I husholdningene. Det handler om elektrisitet I industriprosesser. Og der en kan bruke strøm direkte, så det mye bedre enn alternativene, mye mer effektivt. Enten alternativet hydrogen eller biodrivstoff. Poenget å levere energi I tjenestene, altså transport, oppvarming og så videre, med lavest mulig CO2-avtrykk. I transportsektoren så det sånn at batteridrevne kjøretøy kommer som kule overalt I hele verden. Det ser vi nå, og vi ser at det gjelder for personbiler og varebiler og busser og så videre som ikke skal gå veldig langt. Altså Joe Biden var I går ute og prøvekjørte den nye Ford F-150 Electric, som amerikanernes favorittkjøretøy. Det en sånn monster-truck. Han synes den var kul, og den kan da I tillegg til å frakte folk rundt lagre nok energi til 3 døgn. Så at det American Dream, kjøre svær pickup, ha solceller på eget tak og kunne bruke den solstrømmen fra batteribilen hvis kraftsystemet ramler sammen. Dette her liksom en forsmak på den fremtiden vi kan se. Dette her vil se 60% av bilsalget må være elbiler I 2030, sier IA. Altså verden må være der om 10 år som Norge eller 9 år som Norge nå. Halvparten av nye lastebiler må være på el I 2035. Så det jo innom adferdsendringer, altså sykler vi mer, går vi mer, kjører vi litt saktere og så videre, så går og utslippene ned. Det et viktig spørsmål, hvor langt inn I lastebilene og bussenes verden batteriene kommer, og hvor man over på hydrogen. Fordi at hvis vi klarer oss med batterier, så rekker den fornybare strømmen lenger. Så har vi det tilsvarende da med I oppvarming og bruk av... bruk av strøm eller bruk av energi I husholdninger og ellers, altså klarer vi å innføre varmepumper, induksjonskomfyrer og sånne ting, så kommer overgangen. Så konklusjonen her, alt må på fornybar strøm, da går bruken av fossil energi og dermed utslippene ned. Så det tredje punktet, det at vi må slutte å sløse. Her har jeg lånt en graf fra Michael Liebreich, som en av de viktigste skal vi kalle det, altså synser et dårlig ord kanskje, men han en veldig kjent ekspert som har jobbet med energispørsmål I veldig mange år. Han har vært I Norge ofte, han startet det som nå heter Bloomberg New Energy Finance for mange år siden. Han lagde forleden dag denne her grafen her som handler om en slags energimerkingssystem på hvor vi skal bruke hydrogen I energisystemet og hvor vi skal bruke andre løsninger. Og den type tenkning, altså hvordan vi får mest mulig ut av energien vi bruker, veldig, veldig viktig. Her ser det
effektiviseringsgevinster I seg selv når vi går fra fossil energi til el fordi at forbrenningsmotorer mye mer effektive enn elmotorer mye mer effektive enn forbrenningsmotoren og sånn at det I elektrifisering så det en betydelig effektiviseringsgevinst men vi må også se på effektivisering I mange andre sammenhenger altså her de innom for eksempel rehabilitering av bygninger boliger som en stor sak over hele verden og klare å utvikle energisystemer som gjør at en trenger mindre energi til både oppvarming og til kjøling. Og utslagene kan være veldig store og føres også som oftest til at bokomforten bedres. Samtidig dette en sysselsettingsmaskin som gir arbeidsplasser. Det blir også mindre lokal luftforurensning av energirenovering for at du brenner mindre olje og kull. I byområder. Så det vinn-vinn på alle vis å gjennomføre store energieffektiviseringsoperasjoner I bygningsmasse. Så det en helt annen del av energisystemet, så det et norsk selskap som jeg liksom lyst til å løfte fram som en utrolig interessant case her, og det det som heter N2 Applied, som et teknologiselskap som har utviklet en maskin som omdanner husdyrgjødsel til fullverdig gjødsel ved hjelp av fornybar strøm, solceller på låvetaket. Og med denne maskinen her så kan bonden ta vare på næringsstoffene I gjødselen og redusere bruken av kunstgjødsel vesentlig. Sånn at, og effekten av det, altså at det trengs mindre produksjon av kunstgjødsel på fabrikker som veldig energikrevende. Det trengs mindre transport av gjødsel fram til bonden, og som bonus så reduserer bondens kostnader. Men fortsatt så får jorda det den trenger av gjødsel for å være produktiv. Sånne løsninger finnes det mange av, og de innebærer at vi kan gjøre ting smartere, altså løse nødvendige samfunnsoppgaver med mye mindre energiforbruk enn det vi gjør nå. Et funn jeg ble overrasket over I rapporten at volumene I shipping og lastebiltransport ventet å øke veldig raskt fremover. Altså shipping-volumene ventet å øke nesten med tre ganger frem til 2050, lastebiltransporten dobles. Vi kommer selvfølgelig til å handle med hverandre mye på kryss og tvers I verden også fremover her, men det også samtidig en del tegn I retning av at verdiskaping og produksjon flyttes nærmere forbruket. Sirkulær økonomi betyr at produksjonen flyttes nærmere forbruket, altså reparere, gjenbruke, dele, løse ting smartere. Dette her må som oftest skje lokalt for å gi mening. Altså litt mer Fagerborg sykkelverksted og litt mindre Kima-import på Biltema og Claes Olsson. Matproduksjon tilsvarende. Vi kan se for oss et landbruk der en har utnyttet lokale ressurser. Det må alle, fordi at vi må bruke arealet der vi har til rådighet til kjøtt og melkeproduksjon og grønnsakdyrking, og samtidig kanskje høyteknologisk med avokado og mango på spillvarme produsert med roboter året rundt, altså med mye nærmere forbrukeren. Elbil på solstrøm fra eget tak har den samme logikken, altså den gjør det unødvendig med verdikjeden som knyttet opp til oljeproduksjon, utvidning, transport, raffinering, distribusjon og så videre. Det bare å sette pluggen I stikkontakten. Samtidig så ser vi en trend der samfunnet, altså staten, må ha mer kontroll med vital produksjon. Altså, det skal ikke gjøre noen vaksindebatt ut av dette, men det den samme logikken når det I EU snakkes om strategisk autonomi på viktige felt. For eksempel innen batteriproduksjon. Altså, det en del av logikken at vi skal lage våre egne elbilbatterier I Europa, heller enn å kjøre de fra Kina på en eller annen måte. Dette her I ytterkant av denne IEA-rapporten. Jeg tar disse eksemplene med, for jeg mener det viktig at vi ser etter løsninger og innovasjoner som tar ned og effektiviserer det totale energiforbruket og ressursavtrykket vi har. Jo mer vi oppnår på denne måten, jo lettere blir det å nå klimamålene. Så neste punktet. Vi trenger hydrogen, karbonfangst og biodrivstoff I sektorene hvor bruk av elektrisitet ikke kan løse oppgaven direkte. På disse områdene så det da de tre
så kan vi kapitlene her som må løse jobben for oss. Bildet her fra Mongstad. Jeg synes det så fint bilde fra dette testsenteret for karbonfangst og lagring på Mongstad. Det viser jo at det er ikke noen helt enkel oppgave å drive med karbonfangst. Det mye stål og rør og betong for å få det til. Og det innebærer jo at det vil kreve store investeringer da, i den delen av feltet for å oppnå de endringene. Altså disse her sektorene her er jo veldig ulike på mange måter. Hvis jeg ser på bioenergi først, så legger IA opp til en ganske betydelig bruk av bioenergi, men mindre enn i mange IA-scenarier. Det snakk om å bruke ca. 6 millioner fat om dagen biodrivstoff i 2030 mot 1,6 millioner i dag. Det stor vekst. Det som positivt med mine øyne er at de ser for seg at mye av denne veksten kommer ved hjelp av produksjon av biodrivstoff på basis av avfall og forskjellige restprodukter innenfor skog og landbruksproduksjon. Altså du skal unngå konkurranse mot matvarer. Når vi kommer mot 2050 så ser de for seg at bioenergien brukes mer i shipping og flytrafikk, biodrivstoffet, i shipping og flytrafikk, fordi at da har veitrafikken blitt mer elektrifisert. Og så ligger det også inne en ganske betydelig bruk av bioenergi som brennstoff i kraftverk. Altså at en bruker bioenergi når det ikke vind og sol. Det også sånn at den type bioenergi som da brennes på den måten, og samtidig der CO2-en lagres, den kan gi en varig fjerning da, av CO2, og der ligger det inne med ganske betydelige volymer i 2050 i såkalt det som kalles for BECCS, altså Bioenergy med Carbon Capture and Storage. Så ser vi, det har vi ikke vært inne på her, da, men hele denne fortellingen her handler jo om at alle i verden får tilgang på moderne energi. Alle får strøm i kontakten i hele verden, og da blir det mye mindre bruk av såkalt tradisjonell bioenergi, som altså den måten som folk skaffer seg varme på i de fattigste menneskene i de fattigste landene. Så det skal det bli slutt på. Og da overgang fra liksom gammeldags bioenergi til mer moderne bruk av både det og solenergi helt avgjørende. Hydrogen og det du kaller sånn hydrogen derivater som ammoniak og såkalte e-fuels veldig viktig i dette net zero-scenariet. For å kunne spille en rolle i nullutslippssamfunnet, så må hydrogen kunne fremstilles uten utslipp. Den kan være grønn, basert på elektrolyse, fornybar energi, eller den kan være basert på blå, som altså da gass- og karbonfangst. Den blir aldri helt utslippsfri, men den kommer et godt stykke på vei. Og i begge tilfeller så dette kostnadskrevende operasjoner der store energivolymer går tapt. Og derfor så det ikke noe mål at hydrogenforbruket skal være størst mulig. Tvert imot så det mye bedre å bruke elektrisitet direkte, sånn som jeg viste på den sliden fra Liebreich, dersom den teknologien er mulig. Det mye bedre å bruke biogass enn hydrogen i lastebiler og busser. Og tilsvarende igjen i industriprosesser. Men likevel så vil altså hydrogen etterspørselen øke kraftig fremover. IA regner med at i 2050 vil vi bruke 15 000 terawattimer på å produsere grønn hydrogen. Altså det vi produserer 150 terawattimer cirka i Norge strøm. Så det fryktelig mye strøm som trengs til den hydrogenproduksjonen. Og tilsvarende så det ganske store gassmengder som de ser for seg at skal gå til produksjon av blå hydrogen her. Karbonfangst, også viktig i dette scenariet, men mindre enn i mange i andre sånne IPCC-scenarier. Det veldig lite tro på karbonfangst i kraftproduksjon. Det er i produksjon av blå hydrogen og industriprosesser, særlig sement, at de ser for seg at det store CO2-mengder som skal fanges og lagres. Men bare volumene, bare til en til det, altså vi var innom Fosen i stad, vi kan ta et blikk opp på det Northern Lights-prosjektet som da nå i gang i Nordsjøen. Det har en kapasitet på 1,5 million tonn i sånn startfasen, og det kan lett skaleres til 5.
i 2030 så ligger det inne her at det skal altså være det skal lagres 1600 millioner tonn rundt omkring i verden. Så det voldsom volumvekst på dette her også i dette scenariet. Så da, når vi kommer hit da, så har jeg vært igjennom alle slags tiltak som på en eller annen måte angriper etterspørselssida. Altså, enten det effektivisering eller vindkraft eller solenergi og så videre, så gjør alt jeg har vært igjennom nå at forbruket av kull, olje og gass går ned. Og det jo da forutsetningen for å komme til netto null, at det går ned og blir borte. Men det en konsekvens av alt vi gjør på den grønne siden av ligninga. Altså, det blir jo ikke noe mindre utslipp hvis vi bare skrur ned oljeforbruket. Vi nødt til å få opp noe i stedet som gir de energitjenestene vi trenger. Det som banebrytende med dette scenariet fra IEA at det slås fast at det holder med å gjøre investeringer i eksisterende produksjon. Altså det trengs ingen nye investeringer i nye kilder. Se den tweeten fra IEA-sjef Birol her jeg plukket fram. The pathway has no need for investment in new fossil fuel supply projects. Det jo det som skapte overskrifter den dagen denne her rapporten kom. Det ikke behov for ny olje og gass. Dette endrer jo selvsagt da rammene for oljenæringen betydelig, og dette nytt. Tidligere har det vært sagt at vi har trengt å finne noe mer ny olje og gass, selv innenfor ganske skarpe karbonbudsjetter og klimamål, men nå det altså ikke slik lenger i henhold til denne analysen. Oljeforbruket kommer aldri tilbake til toppen der det var før pandemien. Det faller til 72 millioner fat i 2030 og ned til 24 millioner fat om dagen i 2050 i forhold til denne analysen. Gassforbruket det gjør en liksom topp på 20-tallet, og så faller det dramatisk igjen da fremover videre mot 2050. Og dette her reflekteres jo i prisene, altså verdiene i fossile energi, det eroderer vekk. Den nedgangen betyr at prisen faller til $35 i 2030 og videre til $25 i 2050 ifølge disse her regnestykkene som IEA har gjort. Og da, ikke sant, så samtidig går investeringene ned også. Inntektene for oljeproduserende land faller. Inntektene per capita i oljeproduserende land vil være halvparten så stor omtrent i det tiåret vi går inn i som det vi har bak oss. Så det klart, dette her en stor utfordring for mange oljeland som da ikke har vært så klok som oss og satt store oljepenger på et fond, slik at vi da kan høste av denne formuen til evig tid, selv om vi ikke lenger henter opp olje. Jeg tror at den diskusjonen som nå pågår i oljeselskapene og i styrerom i oljeselskaper og blant investorer rundt omkring i verden nå, om hvordan vi skal forholde denne informasjonen som nå kommer opp, det en av de viktigste og vanskeligste og mest usikre sidene ved dette. Skal de gamble på at forbruket ikke faller så fort? Hvor hardt skal de kjempe for å beholde andre fallende marked? Vil de øke produksjonen raskt for ikke å bli sittet igjen med et uselgelig varelager? Her det veldig mange usikkerhetsmomenter og X-faktorer inne i bildet. Jeg så i går at Qatar har bestemt seg nå for å kjøre på med mer LNG-utbygging enn de hadde tenkt, fordi at de vil liksom komme dette etterspørselsfallet i forkjøpet og ta markedsandelen slik at det ikke lønner seg for noen andre å bygge LNG-anlegg. Hvordan dette her kommer til å spille seg ut, det blir veldig spennende å se. Det grunn til å tro at det kommer til å bli det motsatte av stabilt og ordnet. Det kan bli fryktelig, fryktelig mye, mye uro og krevende for både markeder og politikere å håndtere dette, denne overgangen. Så, hva gjør vi i Norge? Det blir jo veldig overordnet det jeg nå skal liksom komme med til slutt her av en slags eller to korte anbefalinger, men vi må ta inn over oss at det jeg akkurat var innom, at vi har funnet nok. Hvis klimapolitikken lykkes, så vil oljelandet og oljeselskapet miste store inntekter.
Det betyder jo at det å fortsette som før med nye tildelinger og konsesjonsrunder, det vil være et tydeligere veddemål mot klimapolitikken enn det som har vært tilfellet før. Så inntil 18. mai så hadde det norske oljepolitikken en slags klimaanker, fordi det også i scenarier der det var som i tråd med Parisavtalen var nødvendig å finne ny olje. Og det ikke der lenger. Og hvordan politikk og selskapet reagerer på dette her blir veldig spennende å se. Altså, hva gjør Equinor nå når de skal legge fram ny strategi nå her om noen uker? Jeg synes reaksjonene fra politisk hold de siste dagene har vært litt sånn stotterende, både fra Arbeiderpartiet og Høyre. De har ikke vært veldig tydelige, det kanskje ikke så rart at de må tenke seg om. Og det vil jo ikke være lett å være norsk statsminister, enten det blir Erna eller Jonas, eller kanskje Trygve, på klimatoppmøter, hvis bildet i verden at Norge ikke opptrer i tråd med Parisavtalen. Det blir vanskelig å være statsminister i et land som opptatt av internasjonalt samarbeid og følge avtaler og så videre, hvis vi ikke opptrer sånn, at vi alle kan være enige om at jo, Norge opptrer i tråd med Parisavtalen. Så Norge må både justere politikken og lage en ny fortelling. Jeg tror vi kommer til å se en endring i retning av det klimaomstillingsutvalget foreslo, altså noe som kan gi grunnlag for et nytt stort oljekompromis. Det bør gå i den retningen, altså at vi sier at fremtidige lisenstildelinger det skal begrenses til eksisterende produksjon i modne områder. Så jeg håper at det blir en utvikling i den retningen. Jeg tror det blir en utvikling i den retningen. Når det kommer er uklart. Og så tror jeg at vi trenger å se nærmere på noen sånne konsepter som har mer å gjøre med sånn klimavern og det å sette noen stopper og noen streker for områder der vi aldri skal nærme oss, som vi aldri skal nærme oss for å utvinne olje og gass. Altså Lofoten, Vesterålen type områder selvsagt, men også i Barentshavet. Det vil kunne være en sånn par komponenter i en sånn ny oljepolitikk. Men så må vi da altså ikke glemme det som ligger her som mulighetsbilde. Altså, dette det er jo ikke bare trussel dette, det er store muligheter. Og det er som jeg har vært innom, at det er på mulighetssida at det vil være vekst, og det er den delen av fortellingen som vi må bruke mer kreft på det fremover enn det vi har gjort det nå. Altså, norske selskaper har store muligheter å vokse mye rundt omkring i verden når det handler om fornybar energi. Vi gjorde en liten gjennomgang her i vinter på energi og klima, og fant ut at det er bare 20 terawattimer strøm som er i norsk eie utenfor landets grenser. Det er nesten ingenting. Det er store, store muligheter til å bygge opp en industrisektor som går ut i verden stort med dette, og det å da mobilisere kapital og kompetanse for å øke investeringene fundamentalt ute, kan være et viktig bidrag til å nå halvandengradersmålet, og samtidig til norsk verdiskaping. Altså Equinor, Statkraft, Scatec, Aker, Ottawa og så videre, bør få politisk backing til internasjonal ekspansjon innen fornybar energi, og statlige virkemiddelapparat må støtte opp om det. Og det samme gjelder selvsagt, og i enda større grad kanskje, Norfund og deres partnere som vil inn og gjøre stor fornybar energiutbygging i utviklingsland og framvoksende markeder. Dette har vært snakk om i mange, mange år. Det har liksom aldri kommet ut av startblokkene ordentlig. Nå er det på tide at det blir grepet fattig skikkelig og gjort til en virkelig stor norsk satsing. Så er det masse muligheter her også som ligger i teknologier og klimaløsninger som vil se vekst når klimagassutslippene kuttes. Jeg var innom denne nyheten fra Grenland om Elkems batterifabrikk, altså sånne type industrielle satsinger som handler om å løse vanskelige problemer, altså ting som er knyttet til industri og transport som ikke liksom er helt i dagen, det har jeg tro på at Norge kan bør sette inn mer krefter på. Og det er da som bare for helt avslutningsvis, bare slå fast, vi må ikke bare diskutere olje, vi må og nedgang og slutt på leting, vi må også bruke mye krefter på det som skal vokse fremover, og de grønne sektorene som vil skape nye arbeidsplasser og vekst fremover, det er det som er fremtidsfortellingen. Tusen takk.
Ja, da det jo min tur til å si tusen takk til deg, Anders, for en veldig interessant gjennomgang. Jeg har bare et par spørsmål til deg, for du nevnte dette med klimaomstillingsutvalget, som ble satt ned av Civita og WWF og Norsk Klimastiftelse i fjor, og som la frem sin anbefaling da i fjor høst. Og når man leser dette fra IEA nå, så virker det jo nesten som om den gjengen som satt sammen i Norge og lagde klimaomstillingsutvalget er veldig konservativ og forsiktig i sine anslag, mens IEA plutselig. Så vi har brukt en god del tid på egentlig å kritisere fordi de aldri har tatt hensyn til, hva skal jeg si, framdriften og prisfall i fornybar energi. Nå er det de som går langt utenfor det som klimaomstillingsutvalget turte å foreslå da, i oljesektoren. Så hva har skjedd på dette halvåret? Det er veldig interessant, for det som da for 3 eller 5 år siden var sett på som å være et sånt en radikalt miljøfrik synspunkt, det blir da gradvis gjort til mainstream, ikke sant? Det som var oppfattet å være veldig dramatisk, ikke det lenger, for det går opp for flere at hvis vi skal klare denne raske nedgangen, så må ting skje veldig fort. Så betyr det da egentlig at IEA har begynt i 2050, og så se hvor skal man være da, og hva betyr det da de neste årene bakover, mens man vanligvis har sett hva liksom etterspørsel nå, og hva kommer den til å bli antagelig? Man er snudd på da. Ja, det jo veldig sånn metodiske, to ulike utgangspunkter for sånne analyser, ikke sant? At du sier at du har et karbonbudsjett du ikke kan overskride, så vil du jo starte på et eller annet tidspunkt i fremtid og si at da skal være på netto null, og det får sånn og sånn virkning bakover. Det jo ikke sånn at det jo ikke noe altså den måten å jobbe på betyr jo ikke at du får rett, ikke sant? Det jo ikke på langt nær sikkert at dette her blir at det blir sånn som de sier. Mange andre analyser vil jo ta utgangspunkt i hva det vi tror mest sannsynlig, og da vil jo de gamble på sannsynligvis, da veldig mange i hvert fall, at den utslippsreduksjonen vi ser her i overkant optimistisk. Og da har plass til mer olje og gass og så videre, ikke sant? Men samtidig høyere temperaturstigning. Men noe av frykten, når man da politiker, så jo noe av frykten at man, det arbeidsplassene. Altså jo nærmere man kommer et valg, jo mer det snakker om arbeidsplasser, og det jo fullt forståelig. Og spesielt hvis man representerer en region der er mye olje og gass, så spørsmålet, så vidt jeg skjønte de siste tallene fra SSB, så anslår man at man i Norge har 140 000 arbeidsplasser knyttet til oljenæringen, fra det sier Statistisk sentralbyrå, og 24 000 av de er knyttet direkte til oljevirksomhet, resten tilhørende herligheter. Hvis du ser det i dette perspektivet, her ser man jo at det behov for veldig mange flere arbeidsplasser, men det dette switchet her. Ja, og det er de inne på, jeg er inne på, fordi at de sier at hvis du ser dette på liksom verdensbasis, så øker denne omstillingen, øker investeringsvolumene. Den økonomiske veksten blir litt større enn det skulle ha vært, på grunn av det at vi investerer mye mer i energisektoren, i renovering, elbiler, fornybar energi og så videre. Så det gir en betydelig brutto økning av arbeidsplasser også. Og så blir det en del arbeidsplasser borte i fossil energi, men nettoen er positiv. Ikke nødvendigvis for oljeland da? Nei, ikke nødvendigvis for oljeland, det helt riktig. Men det liksom det globale bildet, sånn at for mange land så dette her bare en åpenbar vinn-vinn. Fordi at du kutter altså importregninger, og du skaper arbeidsplasser hjemme heller enn å sende penger til Saudi-Arabia eller Moskva eller Oslo. Åpenbart fornuftig. Mm. I oljeland er det mer krevende. Og der det da spørsmålet, ikke sant, for Norges del, altså hvor raskt klarer en å få til ny aktivitet som kompenserer ut for den gamle? Og der synes jeg det virker som at det skjedd veldig mye nå, bare de siste månedene, når det handler om investeringsplaner landet rundt, Mo i Rana, Grenland, det ene med det andre, med ny grønn industri som da kan være en motor i denne omstillingen. Men ny grønn industri som også krever mer fornybar kraft? Nettopp. Og det var akkurat det jeg skulle si, okay. At den ideen da, om at vi kan klare alt dette her uten at vi produserer mer fornybar strøm i Norge, det går ikke. Her vil da, selv om vi har et veldig godt utgangspunkt i forhold til mange andre land, så vil det trenges mer fornybar strøm her også, selv om vi effektiviserer, fordi at disse her nye industrianleggene vil ha behov for,
for ny og rimelig fornybar kraft. Der kommet inn et spørsmål her fra Karine Hertzberg. IEAs scenario baserer seg på at man skal oppnå netto null med 50% sannsynlighet for å lykkes I 2050. Det en ganske lav sannsynlighet, står det her. IEA nok så konservativ allikevel? Ja, det Glenns felt, altså hvor mange grader på decimalen med hvor mye sannsynlighet. Men 1,5 grad med 50% sannsynlighet jo da definert som Parisavtalens skarpeste mål, da, sånn som jeg har forstått det. Så ned mot 1,5 grader. Og da bruker de sånn 50, hvor mye sannsynlighet og så videre, da en del av den altså, når de putter dette inn I modellene, så da ulike grader av sannsynlighet noe de bruker for å vurdere hvor mye olje og så videre det plass til innenfor de ulike klima, altså karbonbudsjettene. Et spørsmål til her, dette med hvilke komparative fortrinn kan Norge ha her? Altså det står I et av spørsmålene at dette med en, for eksempel en bygging av energiøy, her har Danmark og Nederland og andre land kommet langt. Har Norge noen fortrinn her, tenker du? Absolutt. Ja, det tror jeg. Det er mange. Det ene viktigste kanskje at vi har denne, altså at vi har denne, altså både liksom kombinasjon av kompetanse fra olje- og gass- og prosessindustri og denne store ressursen på fornybar energi. Når det gjelder energi og sånne ting, så det jo spørsmålet om vi klarer å koble oss på det som skjer I Nordsjøbassenget, om vi klarer å være nok hands om det som skjer med utgangspunkt I samarbeid mellom land som med EU, da. At det kan være en risiko at vi ikke tett nok knyttet opp mot det de gjør sammen. Så har jo Klimastiftelsen jobbet mye med dette temaet finansiell klimarisiko I mange år. Altså det at man investerer pengene et sted som de kanskje ikke kommer til å kaste like mye av seg som man hadde tenkt, fordi man ikke følger med I klimapolitikken. Hvordan vurderer du dette veikartet fra IEA I forhold til finansiell klimarisiko også I Norge da? Ja, den jo da sterkt økende. Sånn at når Høyres landsmøte her for en uke siden sa nei til dette forslaget om å gjennomføre en sånn utredning av skattesystemet, oljeskattesystemet, så tror jeg at hadde Høyres landsmøte vært neste helg, så hadde de fått flertall for den. Fordi at det som kommer opp her så tydelige signaler om at risikoen økende. De nedgangene I oljeforbruk og de nedgangene I oljeverdier så stor, og muligheten for å, eller trusselen om å bli sittende der med liksom uselgelige varelagre et par tre tider frem I tid, den økende. Sånn at det, og det, altså hvordan, hva gjør du med det som et oljeland? Jo, du har, altså det som man kan gjøre jo da selvsagt å pumpe opp så fort som mulig, men ikke investere I noe særlig noe nytt da. En sånn harvest and exit-strategi som da kan være like god kanskje, sånn fra et sånt finansielt ståsted, som det å reinvestere oljeinntekter I ny oljeaktivitet der fremtidsutsiktene usikre. Så det kommet inn et spørsmål også om dette med bioenergi, det skal vi komme tilbake til, men du nevnte jo dette med at Høyre sitt landsmøte da allikevel ikke vedtok å gjøre noe med, eller vurdere oljeskatteregimet. Nå har vi jo med oss politikere etterpå som representerer partier som har sagt at de skal se på det. Så det får vi da komme tilbake til, men nå blir du med I samtalen etterpå, så du får sitte og høre nøye etter hva Glenn Peters har å si og hva politikerne har lyst til å kommentere på, men et spørsmål før jeg lar deg gå. Man må jo også ha et kritisk blikk på denne rapporten, og ikke bare liksom sluke den rått. Hva ville du tenkt hvis man skal gå veldig kritisk inn I denne rapporten? Ja, det knyttet til da, tror jeg, det som har å gjøre med arealbruk og naturverdier I fornybar energiutbygging I den størrelsesorden vi snakker om. Noen deler av verden vil det gå greit, andre deler av verden vil det være vanskelig og krevende å få til det volumet, og så har du da I tillegg selvsagt, og noe som litt I den samme leia, tilgang på mineraler og kobber og mangan og litium og alt mulig som trengs for å bygge alt dette. Så da kan vi bare si at dette en start for diskusjonen, ja, kommer til å komme mye. Og det som da knyttet til liksom, hva skal jeg si, altså naturvern, biologisk mangfold og så videre, den diskusjonen tror jeg vi bare har sett begynnelsen på. Takk skal du ha så lenge, bare hold det her. Og så Glenn Peters fra Cicero Senter for klimaforskning. Du med oss nå? Så kunne det vært greit å få deg inn I ruta her. Du skal da rett og slett... Hei Glenn!
Rett og slett, du skal rett og slett dra oss igjennom noe du har sett på denne rapporten med dine forskerbriller og forskerøyne, rett og slett. Og du skal da forklare litt hva mye av rapporten har å bety, spesielt med da, fokus på dette med negative utslipp. Og Glenn, du jo en av verdens mest siterte klimaforskere, faktisk. Jobber på Cicero Center for klimaforskning. Og du twitterer som bare det, og kanskje en av de jeg kjenner som best egnet til å si mye substans med veldig få ord. Men nå har du 15 minutter på det, og du jo fra Australia, så du liker å snakke engelsk, men du kan også forstå norsk, så vi tar det litt sånn hulter til bulter. Så vær så god, Glenn. Tusen takk. It's very exciting to be with you. I've been waiting for this report for months, and it's finally here. So it's great to be talking about it and not waiting for it to come. I think this report is somewhat of a game changer. I'll go into that in a little bit more detail later why I think that. But first point, it comes from the IEA. Fatih Birol, the executive director of the IEA, said this is basically one of the most important reports in the almost 50-year history of the IEA. And given the IEA's background and history and so on, I think that makes this report even more strong. The other factor that I think is so important is the very clear messages that come out of this report, and I'll come to some of those later. So if you look at the IPCC, the UN Klima Panel, FN Klima Panel, you get a lot of, well, on this hand, this can happen. On the other hand, you know, that sort of a little bit ambiguous. IEA has just come out and said very direct and very clear what needs to happen. Just one more thing before I get into the details here. Some seem somewhat surprised by this report. I would say it's been coming for some time now. If you follow what's been going on in World Energy Outlooks in the last few years, the changing rhetoric from the IEA last year, there was this scenario was actually in the World Energy Outlook last year, just not as in as much detail as we have now. Fatih Birol has been pushing that this report is coming. There's been roundtables and discussions. You should have known this report was coming. And if you didn't, I think you're just shocked by the clear messages that have come out of it. I'll touch on a few of these things as I go through, because I think they are relevant. So it's a bit of a background. This figure here is showing global fossil CO2 emissions, no land use change here. The black is history, and the sort of bluey colour here is the what's called the stated policy scenario. So this is where the IEA thinks the world is heading based on current policies that are implemented or will soon be implemented. So emissions stay pretty much flat. Just quickly, some of the critiques of the IEA. Essentially because the IEA has put a lot of emphasis on this scenario. The IEA has talked about where we are heading, not where we want to go. In this report, there's also a scenario they talk a little bit about announced pledges case. So if you think about all these net zero pledges we've heard in the recent months and year, I guess, if those are implemented, then emissions might follow this yellow path. And this green path is where we want to go. This is the net zero emission 2050 scenario. And this whole report focuses pretty much on that scenario and what that scenario means. Just to respond to a couple of the questions that came up, this gets to net zero in 2050, which for CO2 emissions, which is approximately consistent with 1.5 degrees with a 50% chance. That means if we followed that pathway, maybe we could get 1.6 degrees, or maybe we could get 1.4 degrees. This is a part of the climate uncertainty that comes in. If you want to be really, really, really sure that you want to get below 1.5, so you want to aim for 1.4 and maybe it ends up 1.5, then maybe you need to hit zero in 2040 or something like that. So you have to do everything in this report and do it even faster, even stronger, even deeper. So then you start to really push the feasibility questions. This figure has already been shown. When everyone goes to their office after Corona, I'm sure everyone's going to be printing this figure out and sticking it on the wall. This is a great reminder of key action points for politicians and so on.
You know, if you tick off all these boxes in this figure, then you're well on your way to 1.5 degrees. There's a few things in here that Norway has already done. So there's a box there, in 2030, 60% of global car sales are electric. Norway has essentially done that already. So Norway has ticked some of the boxes and can go further. Norway can get to zero new internal combustion engines much earlier than this cart, this Veikart mentions. But the big item on this sort of action plan, if you like, is this one about new oil and gas. So the second box there, very clear message, no new oil and gas fields approved for development. That is a very clear message. And so what do you do with that? I tend to think about it in the other direction. So if you have a country, just say Norway, or a company, Equinor, that says they are consistent with the Paris Agreement, they are consistent with 1.5 degrees, then they cannot, according to IEA, be developing, looking for new oil and gas. Full stop. You just can't. So if they do, they are doing it knowing that it is inconsistent with 1.5 degrees. And I think that's a very powerful statement. I had a conversation, a seminar with some investors yesterday, talking a little bit about this statement, and that puts them in a difficult position too. So many investors have mentioned or do have aims that they are consistent with Paris, they are consistent with net zero in 2050. Therefore, if they take this statement, what does that mean about how they invest their money and so on and so forth, or the companies they invest in? So this could have a profound implication. Probably the next most, so I said I was very excited about this report. The next most thing I'm excited about is the Hearst Conference, Equinor Hearst Conference, when they always invite Fatih Birol. All the politicians want to line up and get their photo taken with Fatih Birol. The CEO was there. The CEO of Equinor is always there giving a presentation. And I'm going to look forward to Fatih Birol standing up on the stage and saying 1.5 degrees, no new oil and gas. This will be a moment to see, and it'll be interesting to see how Norway and Equinor responds in the next months and years ahead. So getting into the details here, one thing to note, this is just a pathway to net zero. There are other pathways that you can use to get to net zero. This is where there's always comes in a bit of ambiguity. And in that context, I'm going to compare with a few slides, I'm going to compare the IEA and the IPCC 1.5 degree scenarios. How do they look similar? How do they differ? And then I'll spend some time zooming into the some key aspects for Norway. Right, so how does the IEA compare with the IPCC? So first of all, this is just global fossil CO2 emissions. The blue lines are what's known as 1.5 degrees with no and low overshoot, a technical term there. Just quickly, many of these IPCC scenarios shoot over 1.5 degrees and then come back down to 1.5 degrees. So low overshoot means they just go over, a little bit over 1.5, let's say 1.6 degrees, and then come back down. The IEA scenario is one that sort of goes to 1.5 degrees. It's not intended to have overshoot. You know, that will come down to uncertainties in the climate system and so on. But certainly, as you see in this figure, the IEA scenario is reaching zero before most of the scenarios in the IPCC. You'll see even some of the blue lines there don't even go to zero. So IEA is more ambitious in this context. Now, everyone loves critiquing the IEA, and one critique will be, oh yeah, but they just use a lot of negative emissions, carbon dioxide removal, and they keep burning fossil fuels and so on and so forth. So let's look at that question. So what I showed in the previous slide was net emissions, and net emissions are you add the positive things and take off the negative things. So emissions such as burning fossil fuels and the removal such as taking carbon out of the air with direct air capture or something like that. So you add those two components and you get the net emissions. The removals here are a negative number if you're wondering why there's a plus there. So this is what's known as BECCS, bioenergy with carbon capture and storage, in the IPCC scenarios in the blue, and the little green line down the bottom is the IEA.
The IEA has been very skeptical of BECCS for many years. If you read the reports carefully, you'll see some of that skepticism coming out in the words in their writing. And they use, I think it's about 1.5 billion tonnes of BECCS, bioenergy with carbon capture and storage, which takes carbon out of the air, which is quite a lot less than other scenarios. However, they do use some direct air capture. Not many of the IPCC scenarios have this technology. This is partly the result of the scenarios often done a few years ago. They're in the literature for a while, so they don't have this technology yet in them. The IEA does a new report every year, so they can update the technologies quite quickly. It's about 500 million tonnes of direct air capture. But even if you add that in with the BECCS, it's still much less negative emissions or carbon dioxide removal than other scenarios. And this is the positive emissions. So if you take out those removals and look at how much carbon they've actually put in the atmosphere, this are also known as residual emissions or gross emissions, a few different terms there. So these will be above zero because it's just emissions into the atmosphere. So you'll see the IEA goes down relatively pretty much the same speed as the IPCC scenarios, but you get this big difference, 2040, 2050. And that is because IEA uses much less carbon dioxide removal. So because they're using less carbon dioxide removal, they have to squeeze much more out of the system towards 2040, 2050. Right, so now next 5 minutes, I'm not quite sure how much time I've got. I didn't keep an eye on the time. Some key figures for Norway, shout out if I'm using up too much time and I can and skip towards the end. Oil is the interesting one. Oil declines a little bit faster than the average IPCC scenario, but the IEA is quite clear that you can meet this pathway without new investments in supply. You can invest in existing fields, but you don't have to go to get new fields to meet this demand, which is a quite key message. And this is also true for many of the IPCC scenarios. So if you look at those ones very close to the green line there, to the IEA, it's going to be the same message. If you look at some of those others that are higher in the oil use, then you would need some new fields. But then on the other hand, you might need some more carbon dioxide removal or other technologies that offset those emissions that you're going to get from the oil. Gas, I won't go into too much detail here. Gas is much more uncertain across scenarios. IEA is sort of in the middle of the spectrum, maybe a little bit on the lower side, let's say in the middle of the IPCC scenarios. Just jumping to this figure, this is from the report figure, I think it was 3.4 or something like that. This figure shows investment in billions of dollars in oil on the left and natural gas on the right. The fourth bar from the left is oil investment in 2020 to 2030, and the dark green is new fields. So you'll see there's a little bit of new fields there. And before you get too excited, you always read footnotes, and the footnote down the bottom says that this is funding already committed in 2021, essentially. So that is still does not mean in 2022 that green bit belongs to. It belongs to 2021, essentially. Although the light green in these figures is investments in existing fields. So there's plenty of scope for investment in existing fields, according to the IEA. It's just no new fields, or no new supply, I should say. Just quickly, if you look at data in annual time series, the investments have been declining in the last few years. You know, what's that driven by? We could debate about, is it the oil price or whatever? But the transition from, let's say, 2015 to 2020 into the decade 2020s may not be as big as it looks in this figure for investments. Carbon capture and storage. IEA does use quite a bit of carbon capture and storage. This changes a little bit depending on their scenarios. This scenario here, 1.5 degrees, they've had to use quite a bit of carbon capture and storage. It's a little bit below the average in the IPCC scenarios, but still a lot. If you take 1 megaton CO2 per year as an average size CCS facility, that's a little bit like Sleipner, then you need to build 5 a week from now to 2050 to get to that growth, to follow that green line. So this is a big effort on carbon capture and storage.
This figure from the report shows what that carbon capture and storage is used for. One key message, it's not used for electricity. A very small amount is used for electricity, and that electricity will be, let's say, CCS retrofits in China or something like that. The yellow here is industry, so a lot of industrial CCS. And the grey here, which is fuel supply, most of that is actually hydrogen. And the red at the top is direct air capture. So CCS, yes, but mainly towards industry, hydrogen, and so on. Hydrogen is higher than what's used in the IPCC. So IEA is a little bit more positive towards hydrogen than existing scenarios. Just to go, where is that being used? So first of all, on the left, where does it come from? The brown hash there on the left is basically gas with carbon capture and storage to produce hydrogen, and the blue is electricity. So there's a bit of a mix. There's an opportunity there for Norway with gas with carbon capture and storage to produce hydrogen. Norway also can do it with electricity. So there's options there for Norway. Just to clear up any confusion, I showed the gas demand dropping over time. That gas demand that is dropping includes gas used for hydrogen. There's not additional gas to produce hydrogen, as someone noted the other day. And on the right there is, where is this hydrogen being used? Shipping on the left is most of it, particularly through ammonia. Aviation in the green, but that is used to produce synthetic fuel, so that's not the planes burning hydrogen. Road transport is the second bar, which is mainly heavy transport. And then on the right, the last two bars are industry. Just quickly, this is getting towards the end. I just went in some detail on this solar and wind. IEA is more ambitious than IPCC on solar and wind. I think some of the critiques in the past on the IEA, you know, they've been okay, reasonable critiques, but they have been a little bit misdirected because they've focused on what the IEA is saying about the stated policy scenario or where the IEA thinks we are heading. This figure here is showing what the IEA expects if we go towards 1.5 degrees. And in that case, there's a lot more solar and wind than in other scenarios. So just to wrap up some key messages, I didn't talk about all these points, just to mention them. Andres actually went into some of them. So the IEA is critiqued from all sorts of directions for many reasons. They've actually responded to many of these critiques in previous reports and also in this report. In particular, carbon dioxide removal, BECCS and things like that are much lower. They also have behavioural change, which I didn't get into. Another key message from this report is we have the tools. There is no excuse. We don't need to wait for technologies. They say to 2030, we have all the tools on the market ready to go. Norway is a classic example. We have electric vehicles that everyone thinks they'll not be able to use, but it works perfectly well in Norway. From 2030 to 2050, we're going to need some new technologies. So technologies that are under development will need some more development. This also applies to deployment. Because you can reduce costs through more effective deployment and so on and so forth. Solar is a good example there. Jobs, and more jobs. This is a clear message also in the report, also getting into issues of just transitions and so on. Mitigation can boost the economy. This is a very misunderstood point and extremely frustrating. The models that show it's a cost to mitigate are generally constructed in a way that it's a cost. It's just it's a modelling choice in a sense. In reality, if you do a more comprehensive modelling, such as the IEA or IMF have done, you will get a boost to GDP. So, long story short, investing will boost the economy, and a transition to 1.5 is a huge investment. No new investment in new fossil fuel supply. That's a key message, particularly for Norway. And to finish off, cooperation is important. No country can do it by itself. There's a lot of equity challenges, just transition. There are going to be some people that will lose their jobs and do not have good alternatives. Norway's a good example. Australia, where I'm from, coal mining towns, big problems, big challenges. And so these issues need to be dealt with. And the very last slide, this path is not yet realised. We are on the blue path. We are following that flat line. We've given pledges to follow the yellow line, but we have to follow the green line. So
there has to be a dramatic change in our policies and our actions to go from that blue line to the green line. And I'll finish up there. Thank you. Tusen takk skal du ha, Glenn Peters. Du, vi har noen spørsmål til deg også, men jeg venter med de til vi har hatt inn politikerne, så du må bare holde deg standby, og så stiller jeg deg noen spørsmål etterpå. Takk skal du ha så lenge. Vi skal over til politikken, og vi har med oss da Marit Arnstad. Du sitter på Stortinget for Nord-Trøndelag, der du representerer Senterpartiet, og står også på stortingsvalglista for å bli gjenvalgt nå til høsten. Og du var olje- og energiminister i Bondeviks aller første regjering. Så har vi med oss Trine Lise Sundnes, og du står på fjerdeplass på stortingsvalglista for Arbeiderpartiet i Oslo. Og sånn som jeg leser meningsmålingene, så er vel du inne med god margin fra høsten av. Vanligvis så jobber du med internasjonal politikk i LO. Så først til deg, Marit Arnstad. Hva synes du er det mest interessante i dette veikartet fra IEA? Ja, altså det er flere ting som er interessant, altså, men en av de store tingene er jo de utrolig mange mulighetene som ligger når det gjelder fornybar energi. Men så er jo også den store utfordringen er jo at den omstillingen som skisseres, den vil kreve noe helt enormt med kapital, teknologi og kompetanse for å klare å virkeliggjøre det. Og enkelte av det, deler av det må jo spørre seg, er det virkelig mulig? Å få opp den type mengder med kraft og fornybar energi som det legges opp til i rapporten. Men Norge er jo i og for seg godt forsøkt på akkurat det punktet, og det er jo interessant. Og det synes jeg rapporten har veldig mange gode ting med seg. Altså, Norge er godt posisjonert på hydrogen, som jo blir sterkt berørt i rapporten. Vi er godt posisjonert på det å ha et fornybart innenlands kraftsystem allerede. Og vi er også godt posisjonert på CCS-siden. Takk skal du ha så lenge. Trine Lise Sundnes, hva tenker du er det mest interessante i denne rapporten? Den kom jo litt overraskende på veldig mange, i hvert fall en del av de bastante konklusjonene. Altså, det jeg tenker er at det går den veien vi tror det går, men det går mye, mye, mye fortere. I tillegg til rapporten så var jo Anders Bjartnes inne på EUs Green Deal og kombinert med EUs industristrategi også, så er det klart at for oss i Norge så er jo denne rapporten utrolig viktig og interessant, og vi må jo også da ta en stilling til, og jeg mener at det er helt at vi må sørge for at vi nå er med på dette grønne skiftet på den måten, og Marit Arnstad var litt inne på det. Vi har veldig gode forutsetninger i Norge. Norge er en industrinasjon, og Norge er en energinasjon. Så her har vi alle muligheter til å kunne skape nye arbeidsplasser med nye satsinger på nye industrier. Altså, Norge er jo egentlig godt posisjonert fordi man har hatt fornuftige, nøkterne politikere, egentlig. Hvis du ser på oljehistorikken, så er jo det egentlig spørsmålet, klarer man å være like gode fremover? Det skal vi få litt svar på etterpå. Men Marit, hva bør denne kunnskapen om hvilken omstilling som trengs i energisektoren få bety for Norge som olje- og gassnasjon? Altså, jeg mener jo veldig sterkt at den kompetansen og den kapitalen og den teknologien som er knyttet til olje- og gassindustrien i dag, det er jo den som gradvis skal overføres til utviklingen av de fornybare næringene. Og jeg mener at der er vi også for så vidt heldig stilt i forhold til veldig mange andre land. Altså, vi har en kapitalstyrke gjennom olje- og gassvirksomheten som kan brukes til å drive en omstilling og en fornying og en omlegging. Og det må vi bruke på en klok måte. Og det tror jeg nok det er ulike meninger om hvordan det skal gjøres, men jeg mener jo veldig sterkt at olje- og gassindustrien i Norge, de sitter jo på en utrolig kompetanse, noe av de fremste kunnskapsmiljøene vi har, og noe av de fremste teknologimiljøene vi har, og det må vi klare å utnytte til å omstille oss når det gjelder de fornybare næringene, og når det gjelder bruken av de fornybare energibærerne eller energikildene. Du,
Du var litt inne på det, Trine Lise Sundnes, om hva dette skulle få bety for Norge, men kan du utdype det litt? De bastante, eller litt uventede konklusjonene om at man trenger ikke lete etter mer olje, kull og gass, for eksempel? Altså, det er litt som jeg sa, at det som kommer fram I rapporten er jo på en måte trender vi... Det kommer jo ikke som noen stor overraskelse. Det ganske mange år siden nå BP endret navn til Beyond Petroleum, for eksempel. Det også mange år siden investormiljøer sluttet å investere I oljeselskaper som ikke også hadde en bærekraftsstrategi knyttet til nye fornybare. Så det at vi nå må flytte fokuset over mot ny industrialisering for en fornybar fremtid, vi har jo sett det komme, altså de beste oljeårene, de bak oss. Og så peker jo perspektivmeldingen på at vi vil ha et fall på vel 65% knyttet til bortfall av norsk olje- og gassproduksjon. Hvis vi ser på denne rapporten, så peker den på 73% lavere oljeforbruk og 56% lavere gassforbruk I 30-årsperioden. Og det jo I dette scenario, vi som politikere også må diskutere hvordan vi på en måte nå klarer å booste norsk næringsliv på en sånn måte at vi med på denne, jeg håper å si, grønne jakta om du vil. Fordi det klart at for oss så det utrolig viktig at vi benytter denne muligheten til å skape arbeidsplasser. Og det vil vi I Arbeiderpartiet gjøre sammen med partene I arbeidslivet. På en sånn måte at vi får denne given som vi helt avhengig av for å ha et solid og fremtidsrettet næringsliv også fremover. Marit? Ja, jeg har lyst til å undersøke. Altså, det her rapporten jo ikke en rapport om Norge. Det jo en rapport med et globalt blikk. Og det tror jeg vi nødt til å ha med oss også når vi diskuterer det I en norsk kontekst. Jeg skal ikke legge skjul på at jeg mener at det å på en måte avslutte investeringer I kull og olje fra 2021, det ikke realistisk. Jeg tror at det eneste muligheten du kunne ha oppnådd det med, det da hvis du hadde en form for global avtale mellom alle dem som produserer fossile energikilder om at alle skulle gjøre det. Hvis ikke så mener jeg at det skjer det som har skjedd siden jeg var den gangen jeg var olje- og energiminister, altså at du rett og slett hvert eneste fat olje som Norge har redusert sin produksjon, og det har vi gjort siden 2000 frem til I dag, blitt fanget opp av verdensmarkedet. Og det på en måte, det en sånn kjensgjerning som også ligger der, så vi må på en måte hele tiden ha med oss også det globale blikket som det her rapporten representerer, og det må jeg være ærlig på, at det synes jeg viktig. Derfor så tror jeg at den beskjeden om 2021, den ikke realistisk. Det tror jeg, da tror jeg norsk olje blir erstattet med mer kull fra Polen eller mer kull fra Kina. Anders Bjartnes, hva tenker du om det? Du har lest den grundig du også. Ja, dette veldig interessant diskusjon da, ikke sant? Det sånn klima-OPEC, som da skulle kunne komme sammen og liksom bli enige, Saudi-Arabia, Norge, Kanada og så videre, bli enige om at nå tar vi dette her ned sakte og pent, og sånn så jeg klarer å kontrollere tilbudet, da, slik at vi kan tjene mest mulig I den fasen der det nedgang. Det jo en del samfunnsøkonomer og en del forskere som har holdt på med sånn spillteoretiske tenkning rundt dette her, som kjempespennende. Jeg har ikke, for min del ikke noe tro på det I det hele tatt. Jeg har mye mer tro på at det blir et sånt altså, uregulert reis, altså race, der land gjør det de tror at I deres interesser I det korte bildet, og så at du da vil få mye mer ustabilitet da. I priser og sånne ting, og mye større usikkerhet enn det som ville vært ønskelig I en ideal verden. Når det kommer til kullkraft, så jo Kina en veldig interessant spiller, fordi at vi ser nå at kinesiske utslippene nå på all time high nå I vår, aldri vært så høye. De kjører på med alt de har av stål og jern og kull nå I etterkant av covid, Og samtidig så bygger jo Kina og har planer om å bygge mye kullkraft rundt omkring I verden. De tar liksom med seg kullkraftindustrien sin rundt omkring. Så det å få liksom satt stopper for det, altså den kullekspansjonen globalt med utgangspunkt I Kina og I noen grad Japan, gjennom avtaler og sånn, at Biden og EU blir enige med kineserne om at vet du, nå må vi slutte med det tullet der, nå det over.
og så da noe som får kineserne til faktisk å ta ned sine utslipp internt I landet, det helt avgjørende for at dette her skal kunne gå noenlunde bra. Marit, du vil kommentere på det? Nei, men altså, jeg enig med Anders I at jeg tror det kommer til å skje utrolig mye på etterspørselssiden, og at det kommer til å ha store konsekvenser også for land som produserer fossile energikilder. Det jeg overbevist om. Og det kommer til å føre til både uroligheter, men også omstillinger og nødvendige omstillinger. Og det jo derfor jeg mener også at Norge skal bruke den kapitalen, eller de inntektene som olje og gass har genereret til Norge, og bruke det I en omstilling over mot det fornybare, der jeg mener at vi har veldig mange muligheter som vi kan bli like stor på nesten som vi har blitt når det gjelder vannkraft. Og vannkraft for øvrig også et område der vi bruker det mye mer internasjonalt. Altså ikke ved å eksportere det, men ved å rett og slett være dem som også med å bygge ut vannkraft I andre deler av verden. Det synes jeg Norge har en underkommunisert rolle på, rett og slett, fordi vi sitter på så stor kompetanse på den sektoren. Det må vi snakke mer om på en annen klimafrokost. Viktig tema. Så var det dette Trine Lise Sundnes som Marit snakker om nå. Synes ikke det realistisk at man da skal stoppe og lete etter mer fossil energi I 2021 og at det da kommer til å bli erstattet av andre. Hva kan, hvis man ser den tankegangen da, som sikkert mange land har, hva får det å bety for, hva skal jeg si, de neste, da må man enda fortere med kutte litt senere da. Hva kan det få bety for forskyvelsen her? Altså det er jo et poeng at bruken av olje og gass først og fremst etterspørseldrevet. Men det vi skal være klar over nå, det at disse omstillingene I forhold til andre energikilder og basert på elektrisitet, skjer så mye fortere, og hvis vi da ser på EUs Green Deal, som de har tenkt til å bruke til oppbyggingen av Europa igjen etter krisen som pandemien har skapt, så kommer vi til å se en mye raskere omstilling, og det det vi må være klar over. Og så vil du også var Anders inne på noe veldig vesentlig, altså dette veikartet jo peker på, med liksom, det vel over, I overkant av 400 ulike ting, ganske bredt fra alt fra hva enkeltpersoner liksom, kan gjøre for å være med å bidra til hva de store industriene kan være med å bidra på. Det jeg opptatt av, at det kommer til å være behov for olje og gass fremover, men det vi må være som politikere må være veldig, veldig klar over nå, det at det går et grønt løp nå som vi kan velge å være en del av eller ikke en del av. Og da tenker jeg at vi har noen veldig sterke forutsetninger I norsk industri og I Norge basert på ren energi, basert på vannkraft, på havvind, på landvind, men da er vi helt avhengige av god lokal forankring og så videre. Vi var inne på batterisatsingen i Grenland, som jo nå har fått EU-støtte for å satse ytterligere og ekspandere. Det samme har jo Fortum gjort I forhold til søknaden til EU for å få flere midler. Det betyr jo også veldig, veldig tydeliggjøring at EØS-avtalen inni dette løpet blir viktigere for Norge enn på svært lenge. Så det går et sånt skifte I forhold til, vil vi være med på dette løpet, eller vil vi sette oss på sidelinja? Og jeg mener, og fra Arbeiderpartiet, mener vi at vi helt klart bør være med og satse, og som politikere legge til rette for breie, gode kompromisser for å få det til. Og det også noe av grunnlaget for hvorfor det nye partiprogrammet vårt så tydelig på dette kretsløpet, om du vil, gjennom mellom det å skape arbeid og å satse på miljø- og klimakutt. Som veien. Vi rekker dessverre ikke ha noe EØS-debatt her I dag, for det tar jo 2 timer bare det, men det skal vi også ha. Men Anders, du skulle kommentere veldig kort, jeg må videre på Marit nå. Bare et poeng til dere to når dere skal altså, være på Stortinget I neste periode og videre fremover og se på inntektssiden av økonomien, så er det jo
all grunn til å tro at oljeinntektene kommer til å gå ned mer enn nedgangen I produksjon representerer, hvis det sånn at klimapolitikken lykkes. Altså, verdiene I olje og gass kommer til å falle, fordi at prisene går ned når når etterspørselen faller. Og det, dette her liksom, det matte, det som Wood Mackenzie hadde nå noen analyser nå, som, som viste at det var 11 000 milliarder dollar eller noe sånt nå, mellom den blå og den grønne steken på Glenn sin graf da, når det gjelder oljeverdier. Og det må vi ta inn over oss, at det ikke sånn at det kommer til, som jeg har pratet å si, altså det spruter ikke sykepleiere og barnehagetanter opp av oljefeltet I Barentshavet. Det kommer til å bli mye mindre verdt, og det må vi ta inn over oss når vi skal tenke på liksom, den økonomiske fundamentet for velferdsstaten fremover når dere skal lage regjering. Marit, du snakket I sted om dette med næringsmuligheter og dette med at Norge har mye kompetanse på å bygge vannkraft og drive vannkraft. Og så det som jeg tror mange ble litt overrasket over I denne rapporten jo de enorme næringsmulighetene som finnes her, og at det også en mulighet for økonomisk vekst og veldig mange arbeidsplasser. Så jeg lurer på, hvordan vurderer du de næringsmulighetene som ligger I de enorme beløpene som skisseres her som trengs for omstillingen? Jo, jeg vurderer dem som veldig, veldig stor på ulike områder. Og det jo interessant at rapporten også går igjennom de ulike områdene, enten det sol, vind, hydrogen, CCS. Så det legger jo mange muligheter, og Norge veldig godt posisjonert til å ta mange av dem. Men det kommer til å kreve helt enormt med kapital. Og det klart at en del av den, jeg jo av den oppfatning, at en del av den kapitalen må komme gjennom den omstillingen som skal skje også I olje- og gassektoren. Fordi den kapitalen, altså inntektene I det norske samfunnet I dag, de store inntektene kommer fra olje og gass. Det den kapitalen vi også må bruke til å utvikle de fornybare. Fordi du kan ikke bare finne opp kapital eller finne opp statsstøtte et eller annet sted. Det må faktisk komme fra et sted, så de inntektene du I dag har fra olje og gass jo noe av det som skal bidra til den omstillingen. I tillegg til selvsagt den teknologien som de sitter på, og den kompetansen. Når det gjelder noen av mulighetene, så det klart at vi har også noen som Anders var inne på I sin innledning, noen trusler, altså det klart arealbruk, konflikter knyttet til det. Konflikter ved økt mineralutvinning kommer vi til å få en diskusjon om, tror jeg. Og også spørsmålet om arbeidsplasser og økende forskjeller kommer til å være en del av det bildet. Og det må vi være klar på. Jeg tror at I den neste regjeringsperioden, så det du nødt til å gjøre I alle fall å få lagt en strategi for havvindsatsing. Du må bestemme deg hvordan Norge skal utvikle havvindsmulighetene våre. Fordi I dag det på en måte flere sånne løse tråder I diskusjonen om hvordan du skal bruke havvind I året. Det riktig. Der har vi også en diskusjon som må tas. Men så var det dette med når man politiker så må man jo velge, og det jo vanskelig. Fordi det mange krefter som vi skal ha sitt med veldig god grunn. Og Stortinget vedtok I fjor da, I skattepakke som en håndsrekning til blant annet leverandørindustrien som sto med nesten tomme ordrebøker mange steder I Norge. Og skattepakka innebærer jo egentlig da at staten stilte ytterligere risikokapital til rådighet for olje- og gassektoren. Og hvis vi legger den IEA-rapporten til grunn, hvor bør staten Norge fremover tilby risikokapital? Med sikte på å legge til rette for arbeidsplasser, verdiskaping og mulig eksport som drar I samme retning som den IEA peker på nå, Trine Lise? Nei, altså den skattepakka skulle jo gi et pusterom, men vi må jo sørge for at det ikke blir et hvileskjær. Og da blir det utrolig viktig nå at vi får fart på nye investeringer i det vi skal leve lenge av og I det vi skal skape nye arbeidsplasser altså i fornybarnæringene. Og da må vi ha på plass gode støtteordninger for å få dem over kneika. Og det det her jeg tenker, Marit, at vi som politikere da, vi nødt til å på en måte sørge for at vi får på plass store løft, og at vi gjør de store løftene I fellesskap, og at politikken må legge til rette for det da. Og så jo noe av det som viktig for oss I Arbeiderpartiet I denne sammenheng, det jo også at vi kan opprette et nasjonalt råd for rettferdig omstilling for arbeidslivet, og hvor partene I arbeidslivet har en veldig sentral rolle, fordi
vi er gode I Norge på omstillinger, og det noe som utrolig viktig akkurat nå, det at vi klarer denne omstillingen. Fordi det som skjer I Europa nå, knyttet til Green Deal og industristrategien, det kommer til å se kjapt. Mye kjappere enn vi har sett tidligere, og det vil kreve oss. Marit, vær så god. Altså, jeg enig med Lise at denne oljeskattepakken var jo ikke en pakke til oljeselskapene, det var jo først og fremst en viktig hjelpende hand til leverandørindustrien. Og det den leverandørindustrien som I dag midt oppe I en omstilling mellom utbygging av olje- og gassinstallasjoner og over til utbygging av fornybare installasjoner. Og Aker Verdalen, som jeg kjenner godt, de byr jo på havvindsprosjekt, bunnfast havvind, overalt I Europa og på østkysten av USA. Det et tøft internasjonalt marked for dem, med små marginer fortsatt, og de trenger fortsatt å være ha en del også på olje- og gass-siden for å kunne klare å videreføre virksomheten. Men etter hvert kommer jo dem til å omstille seg. Men vi må jo gi dem den pusterommet, den muligheten til faktisk å gjøre det. Så har jo Senterpartiet foreslått I vårt program at når det skattepakka utløper I 2024, så bør vi gjennomgå hele skattesystemet for petroleumssektoren. Fordi da det på tide å liksom legge på nytt hvilket type skattesystem som skal ligge for norsk petroleumssektor I årene fremover. Da får vi ta en fullstendig gjennomgang av det. Bare en ting til. Du inne på hva politikken kan bidra med her. Og det jo sånn at hvis du får en valgkamp, og en valgkamp jo ofte en periode med store ord, så da lurer jeg på hvordan kan dere som politikere bidra til at folk forstår og aksepterer behovet for omstillingen som man står overfor? Og ja, rett og slett. Og hvordan kan politikk, næringsliv og forskning sørge for at man tilbyr en slags samme faktapakke eller faktagrunnlag for det som da skal skje av endringer? Nei, altså, på mange måter så kan du si at fakta har makta da, og at vi må ta dette på alvor. Og så det jo selvfølgelig, når vi nå går inn I en valgkamp, så tror jeg det blir utrolig viktig I det vi snakker om nå, at vi prøver å unngå disse polemiske debattene omkring nødvendigheten av klimakutt. Fordi dette rett og slett for viktig til å drive den type populisme-tilnærming i debattene fremover. Vi helt avhengige av, vi har folk som avhengige av arbeid, vi har en stor omstillingsutfordring foran oss. Så jeg tenker at her sitter på mange måter politikerne litt I samme båten, altså vi nødt til å få på plass breie gode kompromisser som skaper nye arbeidsplasser inn I det fornybare samfunnet som vi på full fart inn I, og vi har gode forutsetninger for å få det til. Glenn Peters, du må koble deg på igjen. Vi skal straks ha deg inn, men et spørsmål til Marit som kommer fra en av de som ser på her dette. Kan Norge stille krav til kjøpere av våre fossile energibærere om at den skal brukes på en måte som gjør at man ikke slipper ut CO2? Sånn på sikt. Det en mulighet hvis man vil fortsette å selge olje og gass? Det synes jeg et vanskelig spørsmål å svare på sparket. Også fordi at olje og gass selges jo på ulike måter, ulike betingelser. Altså, oljemarkedet jo et helt globalt marked for olje, mens gass vil jo selges på litt forskjellige betingelser og av og til også på langsiktige kontrakter. Og når du selger det på kontraktsbasis, så kan du kanskje sette noen vilkår, men I et råoljemarked tror jeg neppe du kan gjøre det. Men jeg hadde lyst til å ta en avsluttende kommentar for til det Trine Lise sier, altså og det de spør om, for det en ting, altså, jeg blir jo ofte kalt å være populistisk, nesten annet hver setning jeg sier, så det har blitt populært av politiske motstandere å snakke om det, men jeg vil si en ting, og det mener jeg alvorlig. Folk ganske flinke I Norge, de gjør ganske mange ting når det gjelder endringer I miljøvennlig retning. Og vi skal passe oss for en holdning der vi skal på en måte oppdra folket. Vi skal heller på en måte legge til rette for de store samfunnsmessige endringene og omstillingene, men så må vi også skjele til hva som skaper større forskjeller blant folk, sosialt og geografisk, og også hva som kan være et problem I forhold til arbeidsplasser. Det viktig. Det viktig for alle, og det ingenting populistisk med det.
Og det vel også et av budskapene fra IEA, så vidt jeg skjønner, at her må man gå varsomt frem i forhold til både arbeidsplasser og det å få med seg folket i forståelsen av dette. Kort til deg til slutt, Trine Lise, så skal jeg ha en glem. Ja, nei, altså det jeg bare har lyst til å si at jeg ikke uenig med Marit om det. Jeg bare veldig opptatt av at vi må ikke kaste blår i øya på folk og tro at adferdsendring for enkeltpersoner eller forbrukeren alene løser klimautfordringene våre. Vi er nødt til å på en måte bruke våre industrielle muskler til å skape endring, og det er der jeg mener at vi må liksom prøve å unngå disse polemiske debattene som i den store sammenhengen ikke tar de store grepene, samtidig som vi fra vår side er opptatt av at når vi skal gjøre klimakutt, så skal vi gjøre det i en sosialdemokratisk ramme som gjør at de som utsettes for dette kompenseres. Og det har vi jo blant annet i Oslo vist gjennom hvordan man har tilrettelagt for kollektivtrafikk og en del andre ting som kommer folk til gode da, gjennom atferdsendringer. Det er veldig mange gode spørsmål her nå, så hvis noen av dere som har vært med oss og bidrar med kunnskap i dag har lyst til å sette dere ned og svare på dette etterpå, så må dere veldig gjerne det. Så tar vi ut kopier og alt, og så sender rundt til dere som har påmeldt etterpå. Kort er det til slutt, Glenn Petersen. Vi var inne på dette om at det kan... at det ikke oppfattes som realistisk at man i 2021 skal slutte å produsere eller lete etter ny olje og gass. Hva for det, hvilke implikasjoner får det for hele regnestykket til IEA her? Hvis man nå venter med å runde av oljealderen med stil? Ja, så jeg tror det er kanskje en bit av... Well, let's say there needs to be a bit more clarity, let's say. So according to IEA, there will be use of oil. Oil use will continue through to 2050. It will drop 80%. So what the IEA is saying is that to follow a path that drops to 80% reduction in 2050, there is no need to invest in new fields. You can invest in existing fields, for example, enhanced oil recovery and so on and so forth. That will be necessary. But it's the new fields part. There is no need to go drill new holes around the place to get out new oil to provide more oil in 2050. I think this is very important. The sky is not falling in. We're still using oil. Planes are still flying. Trucks are still driving, although it's on a downward curve and no new investments are needed. I understand the point that it's not realistic, or making that statement it's not realistic, although there's many examples of things that are not realistic, and Norway is one of the best examples with electric vehicles. The sky didn't fall down. Norway provided a lot of leadership, Norway spending a lot of money. Everyone looks at Norway as a global leader in electric vehicles deployment. You can have leadership and do very well. So I think what's being thrown out to people now is a challenge by the IEA. Show some leadership. You can show leadership here. Germany showed leadership with solar, Norway with electric vehicles. And there's all, this is a, let's say, a political discussion. There's also a company discussion, and the climate risk is just ramped up at a company level. Investors are going to be even more skeptical of companies. So, you know, governments will maybe need to step in and provide some support and leadership there as well. But if we do use more oil and you still want to get, you know, so if we invest in new fields and you still want to get to 1.5 degrees, then that means that you're going to have to double efforts elsewhere. Let's say China or India will have to reduce coal faster. We'll need more carbon capture and storage. So it's a, you know, if you emit more here, then you have to emit less somewhere else. So if Norway wants more oil, you're saying to the rest of the world, you've got to do more to reduce your emissions if we want more oil. And so this is the equity dimension. So if Norway wants to play the global cooperation game, then Norway also has to put effort in and reduce oil.
Nå det mange som har lyst til også å kommentere. Det har vi ikke tid til dessverre, men Marit Arnstad, Trine Lise Sundnes og Glenn Peters og Anders Bjartnes, man hjertelig velkommen tilbake for å diskutere dette temaet. Også det siste du nevnte, Glenn, det mange fra Equinor som påmeldt her i dag, sammen med veldig mange andre som jobber med leverandørindustrien og så videre. Det kommer jo spennende diskusjoner fremover nå. Hvor skal Norge putte de store, altså hvor skal investeringsbudsjettene til oljeselskapene gå nå de neste årene? Senere i dag klokka 12 så har Lars-Henrik, min kollega, noe som han kaller klimakvarter. Der er tema solenergi i Norge. Få med dere det fra 12 til kvart over 12. Meld dere på via klimastiftelsen.no. Neste uke så skal Klimastiftelsen til Stavanger i Kulturhuset og biblioteket der, sammen med Universitetet i Stavanger. Da dreier det seg også om solenergi, og forskningen som Universitetet i Stavanger har gjort på fasadesol for eksempel, og også hvilke muligheter som finnes for leverandørindustrien når det gjelder solenergi i Norge og verden. Får med dere det også, vi sender det også på Facebook, i tillegg til å ha fysisk møte faktisk i Stavanger. Neste uke så har vi også et webinar som er beregnet på kommunepolitikere og kommuneadministrasjon og folk som investerer rundt om i kommunene. Og det handler om riving versus rehabilitering. Og klimaregnskapet knyttet til det, og økonomien også for kommunene og lokalt næringsliv. Det varer fra klokka 9 til klokka 10 på onsdag den 26. neste uke, og det er et samarbeid med Kommunalbanken. Tusen takk til alle som så, til dere som var med og samtale, og til dere innledere, og så sender vi ut dette opptaket til alle dere som har påmeldt det i løpet av en dag eller et par. Tusen takk for nå. Ha det godt.